Så det som skjer her er at den norske statsministeren får en nokså ubehagelig telefon fra den russiske presidenten, som sier at nå er Krim russisk igjen, så nå er turen kommet til Svalbard og til Arktis. Det statsministeren da gjør er at han får inn Fridtjof Friskelä som utenriksminister. Hun har vokst opp i Sør-Varanger, og hun kan Russland. Det blir hennes oppgave å forholde seg til å ordne opp i det som Norge nå blir utsatt for. Og da jeg begynte å jobbe med denne serien vinteren 2014, så gikk jeg til en veldig sentral norsk utenrikspolitiker for faen til å vurdere plottet. Og han sa at ja, det der er såpass usannsynlig at det kan bli litt useriøst. Og det var 14 dager før russerne tok Krim. Og etter det så sier mine kilder i UD at forholdet til Russland er helt annerledes og forandret. Og det denne serien handler om, det kan skje. Så kan man jo spørre om vi har støtter under russerfrykt og russofobi og sånt, slik som man sier om denne TV-serien som nå går på TV 2, Okkupert. Og til det vil jeg si at jeg deler vel egentlig hovedpersonens fascinasjon av det russiske språket og russisk kultur. Jeg har russisk som fag fra Blindern. Men det man kan undres over er jo de regimene russerne har holdt seg med de siste 100 årene, som er i stand til å gjøre mye rart. Og det er noe av dette denne serien handler om.